Monogire du nå, Knut. Ja, det går det, mens du tar fanget. For da teiler igjen, og så blir det... Ja, nå går den igjen, da. Så nå regner det som kjekke, altså. Nei, nei. Han er det, da. Nå gir fra fanget, da. Da kjører jeg på litt for grønt, da. Ja, nå går den der. Han er lenger ned. Kommer han mot deg, Knut? Ja. Gå enda litt nærmere da. Er det ikke faen, han blør sånn faen? Han blør, ja. Blør sånn faen. Hæ? Han blør. Nå er den strålet med blod bak. Funker blod ut av, se. Men nå var det jo Ola som fikk stanga da. Det var Ola som gjorde det. Ja, Ola som... Ja. Hans fisk. Uff, ja. Den er slukt, den. Eller nå håper du mister den, eller? Ja, det blir slukt. Det er det. Jo, jo. Krefter da, selv om han blør. Da får du steina under buken, og da vil du ikke mer. Sjekk det blod. Det blod han. Thank you. Thank you. Ja, da sikrer du på å få fra vanebuksen etter, men så må du sette fra markedet her. Det er i hvert fall.